Velkommen til vårt åttende program hvor vi underviser om Jesu liv og tjeneste. Og denne gangen her så skal vi undervise og komme inn på Jesus som helbrederen. Ja. Gjør vi ikke det, Birger? Jo, og jo. det er et spennende, flott tema. Ja. For helbredelse var ikke noe som han gjorde i de skjulte eller bare holdt på med av og til. Nei. Det var en stor og viktig del av Jesu tjeneste. Litt repetisjon. Ja. Eh, som tok hjertene våre og gikk inn i Bibelen i Lukas 15, om fars hjerte til den ene. Mm. Han, eh, han har telt hodehårene til, til oss alle. Noen har ikke så mye, men noen har litt mer. Men tenk av det, det som da viser til, at han følger med, ja. ikke bare i store ting, men i små ting. Og det, det som også grep en, det er hvordan Jesus Håndterte han som hadde misbrukt alt og ja. fått arven sin, ja. og hvordan han klarte å takle han som var sur, misfornøyd og ikke ville være med på festen. Ja. Og her har vi jo et bilde på oss som enighet, og som ledere. Hmm. Og, og, og det tar oss. Ja, Nå Må være ærlig i det. Men derfor er det, det finnes bare én nøkkel. Ja. Kjærlighet. Ja. Og den må være fra Gud, ja. som fyller oss på igjen og igjen. De, disse første kristne apostlene, det blir jo igjen fylt med Den hellige ånd. Det blir atter fylt med Den hellige ånd. Ja. Og hva er Den hellige ånd? Ja, Den hellige ånd som bor i oss, det er Guds kjærlighet. Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter, i Skriften. Mm. ved ja. Ja. Og når vi ser De to siste programmene Kjell, så hadde vi om, om altså at Jesus han er din undertryktes hjelper og frelser. Ja. Ja. Han er den som ser til den ene. Han, er, han kom for å frelse det som var fortapt. Jo, han kom for å hjelpe de som hadde det vanskelig. Han mm. kom til de som hadde behov, og han hadde ingen begrensninger når det gjaldt de menneskene som kom til han mm. og hadde behov. Mm. Han hjalp de alle sammen. Og når vi går tilbake igjen og ser hva Jesus gjorde på korset At han bar våre synder, mm. han bar våre overtredelser og han bar våre sykdommer. Mm. Og han nagla det til korset. Og så sier Bibelen at uh, ved hans sår har vi fått legedom? Mm. Der ligger tilgivelse for synder. Mm. Der ligger gjenopprettelse for våre feilsteg og våre, våre sår. Mm. Og der ligger legedom for våre sykdommer. Ja. Alt sammen har vi igjennom Jesus Kristus og hans døde oppstandelse. Mm. Det er jo korset som er sentralt, da, fordi at ja. ordet om korset. Ja. For ved på korset var det at seieren ble vunnet. Mm. Det er det store triumfstedet. Det viktigste som har skjedd i menneskens historie, det er at Jesus seiret på korset. for oss. Og så har vi det ordet frelsekjell Bare bare for kort, frelse, Det Ordet frelse sotso på gresk altså det, betyr, det betyr å gå fra døden til livet, men det betyr så mye mer. Det betyr å komme ut i fritt rom. Det betyr å, å legedom for våre sykdommer. Det betyr befrielse fra det som binder oss. Så det ligger å komme ut i frihet, komme tilbake til den opprinnelige tilstanden før sundefallet. Så det er kraftig kost, altså. Og det ordet frelse brukes da i ulike sammenhenger i evangeliene. Og når vi nå snakker om eh, Jesu eh, helbredelsestjeneste, så må vi gå til apostelens gjerninger. 38. Hvordan Gud, står det, salvet Jesus fra Nasaret med Den hellige ånd og kraft. Du ser at ja, dette, dette har med salvelsen, det ja. eh, Jesus hadde, det, men han ønsker å salve oss også. Han som gikk omkring, gjorde det godt. Helbredet alle som var undertrykt av djevelen. Ja. For Gud var med han. Vi er vitner om alt han gjorde, både i jødenes land og i Jerusalem, han som de drepte ved å henge ham på et tre. Han oppreiste Gud på den tredje dag og lot ham vise seg åpenlyst, ikke for hele folket, men for de vitner som på forhånd var utvalgt av Gud, for oss, Vi som spiste og drakk med ham etter at han sto opp fra de døde ja. Kan du tenke deg? Han påla oss å forkynne for folket og å vitne at det er han som av Gud er bestemt til å være dommer over levende og døde. Om han vitner alle profetene at hver den som tror på ham, skal få syndenes tilgivelse ved hans navn. Amen. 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 Han gikk omkring, Og gjorde Jovel. vel, <laughs> helbredet de syke, løste de bunde, satte folk i frihet så de jublet og kunne være glade. Han helbreda halvparten, Kjell. Nei! <laughs> Han helbredet noen. Han helbredet alle. Ja, tenk det! Jeg har tenkt litt på det. Når det gjelder dette med, med helbredelse, mm. det står ikke et sted at Jesus sa nei til de som kom til ham for å få hjelp både til ånd, sjel og legeme. Du finner det ikke i noen av evangeliene. Nei, Det eneste du finner, Det var på hans hjemsted. Ja, ja. At, at han kunne ikke gjøre mange under og tegn der pga. deres vantro. Ja, det står det. Mm. Ja. For de trodde jo at dette her, Hvem er dette? Ja. Det er jo bare han Ja, ja. Han måtte jo, Og de ville jo drepe han i Nazaretet, kan ja. du jo tenke deg, så han måtte ja, uh, flykte. Motstand, ja, motstand og reise og, og bosatte seg i Kapp Harnon. Ja. Ja. Men så har vi da i Matteus kapittel 9 vi har en del sånne verser som på en måte oppsummerer eller forteller om hva Jesus holdt på med. Ja, ja Og jeg syns det er nydelig som står i Matteus kapittel 9, og fra ja. vers 35. så står det, Og Jesus dro omkring i alle byene og landsbyene. Ja han, det. ja, han dro omkring i alle byene og alle landsbyer. Ja, tenk det. Han lærte i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket og helbredet all sykdom og alle plager. Hva ja. er forskjellen på sykdom og plager, Kjell? Ja, det... Hvis du kan velge. Du, altså det, det, det vil jeg ikke velge, for det at Plage må jo være Det er hvert fall slektning med sykdom. ja, Det kan jeg si. Som trykker deg, og du kjenner at det er litt smerter her og litt der. Hva er det for noe? Er det sykdom? Det er i hvert fall plage. Enhver sykdom er en plage. Ja, ja. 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 Så det, er, det... det er ikke sikkert enhver plage er en sykdom. Men det er iallfall noe som ikke skal være der, som, ja. ikke, som ikke er bra, som ikke fremmer liv og helse. Ja. Og Jesus han gikk til angrep på dette. Ja. Han helbredet all sykdom og all plage. Ja. Og så står det da etterpå da han så folket og det syns jeg er fantastisk med Jesus. Da han så folket, fikk han inderlig medynk med dem. Ja. For de var herjet og forkomne som får uten hurde. Og dette tror jeg er et viktig poeng når vi snakker om Jesus som helbrederen. Han helbreder oss ikke fordi han må, Nei. rent teknisk sett. Nei. Han helbreder oss fordi han elsker oss. Ja. Han elsker, og han, han, han leger og gjenoppretter oss etter fri på grunn av en kjærlighet i sitt hjerte til alle mennesker. Mm. Han gjør ikke forskjell på folk, igjen. Det gjør han ikke. Nei. Nei. Alle som vil. Alle som kommer til ham. Ja. Halleluja. Hvor de en måtte finne seg, hvilken ja. religion de måtte tilhøre, ja. så er Jesus der og stiller opp. Og det, når, når du leser videre, også, han hadde medlidenhet med de utslitte. Tenk på hvor mange vi har i dag. Motløse. Og spredt omkring. Tenk på alle flyktningene. Ja. Det er jo sånn en nød i dag. altså Det, det skyller inn over oss. Så det er nesten farlig. Du begynner nesten å Oi! Du, du holder en frastand fra det. Ja. Men det er så mye nød. Men der skal Gud og Jesus være, og han vil bruke oss. Ja. Helbrederen Jesus. Har du fått ja. oppleve en del helbredelser i tjenesten din også, Kjell? Ja, det er, men jeg kunne ha vært mye mer frimodig og, og forkynte. Men du, du hører jo med til, til evangeliet. Det, det gjør det. Ja. Og man opplever jo selv også hvordan Gud holder en oppe og styrker en og gir kraft og helbredelse. Det er, det er, en, det er en beretning her i Matteus 8 som jeg har lyst på å lese, og det var en offiser. Og Jesus, Han var på vei til Kapp og kom en offiser til ham og, og bønnfalt ham. Mm. Og sa 'Herre, tjeneren min, ligger lam hjemme med svære plager'. Det, det er godt at disse lederne har nød for, for tjenerne sine. Ja. Han hadde et godt hjerte, og så hadde han tro. Ja. Ja. Han hadde veldig mye tro. Det vil du finne ut av denne beretningen, for det er et eksempel. Jesus sa til ham, det er nydelig. Jeg skal komme og helbrede han Slå den, da! Jeg skal prøve Jeg skal Birger, gjøre så godt vi kan. Uh, Birger, kan du komme hjem til oss? Vi bor der og der. Ja, jeg skal komme, komme hjem og helbrede Ja For det står i Bibelen, uh, Kjell, at ja. slik som han var i denne verden, ja. sånn skal vi være i denne, I denne verden. verden. Amen. Ja. Ja. Det er jo så nydelig. Men Vet du hva offiseren svarte? Ja, er det sant? Jeg er ikke verdig at du kommer inn under mitt tak. Han sa, Si bare ett ord. Så vil tjeneren min bli helbredet. Ja. Vi hadde sikkert sagt 'kom med pastor og og alle for dette. han er lam, og vi trenger alle sammen', men han hadde fått åpenbaring ja. at han snakket til Guds sønn, han som ja. hadde den øverste autoritet i verdensrommet, ja. han som talte og det skjedde, sånn ja. som ble skapt. Så si bare ett ord, ja. kan du tenke deg. Så blir min... Sønn helbredet. Ja. Ja. For, jeg, for han, han opplevde dette med autoritet, og det er det vanskeligste for oss alle. For jeg er også en mann under myndighet, og har soldater under meg, og jeg sier til den ene 'gå', så går han, og til en annen 'kom', så kommer han, og til tjeneren min 'gjør dette', så gjør han det. Ja. Og det er jo klart, Der ligger salvelsen, når vi har underlagt Guds ord ja. og Den hellige ånd ja. i lydighet, ja. og så ha respekt for lederskapet og de Gud har kalt. Der ligger en velsignelse, altså. Ja. Ja. Og eh, da Jesus hørte dette, da undret han seg, står det. Hva ja. Og eh, han sa, sannelig sier dere, ikke engang i Israel har jeg funnet en så stor tro. Jeg sier dere at mange skal komme fra øst og vest og sitte til bords med Abraham, Isak og Jakob i himmelens rike, men rikets sønner skal kastes ut i det ytterste mørket, der det skal være gråt og tjenerskniser. Så sa Jesus til offiserer, Gå av sted, det skal skje deg som du har trodd, og tjener han blir helbredet i samme øyeblikk. Tenk om du tenker deg! Dette er litt av en beretning og undervisning for oss alle. Ja, jeg vil <laughs> ja, vi, vi, vi taler til noen som er syke ja. i dag, ikke sant? Det er noen som har prøvd alt, ja. og vi takker jo Gud for legen og, og alt. Men, men det, er en, det er en så kanskje du hører det i ditt indre, at Jesus sier til deg, 'Jeg vil helbrede deg i dag'. Jeg vil komme og helbrede deg. Ja. Jeg er helbrederen. Ingen sykdom for liten, og ingen er for stor, men jeg har kjærlighet til deg. Jeg Rører ved deg nå ja. i Jesu navn. Jesu navn! Denne mageplagen din, den ja. går nå i ja. Jesu navn! Ja, Hodepinen, den går, det er ikke så mye, men migrenen som du har, den er større, så la den gå i Jesu navn! Mm. Og i dine hørselsvanskeligheter også, ja, det er ikke så veldig, nei, men det forstyrrer deg kraftig, det vet du. Vær fri og glad! Jeg kommer og helbreder deg! Jesus Kristus. Ja. Amen. Fantastisk. Ja. Og Det å se hvordan Jesus ser denne mannens tro Han forsto ja. seg på autoritet, ja. han forsto seg på det å, å kommandere. Ja. Han gjorde det eh, ja. Og Jesus han bare anerkjente troen. Ja. Ja. Det skjer deg som du tror. Du, det, er, det er jo interessant, Birger, å tenke på det at Jesus og, og også de første kristne, de ba egentlig ikke for syke. De ja. ba ikke, men de, de talte. De klart, det. Ja. Ja. Og det har noe med den autoriteten og salvelsen. Ja. Ikke sant? Ja. De talte! Og det skjedde. Ja. Bli frisk, bli sene, stå opp og gå. Ja. Og når vi snakker om Jesus som helbreder, så var ikke dette, en, det var det vi ønsker på en måte å legge litt vind på, eller litt trykk på eller trykk at, det var ikke bare en liten sidespor av hans tjeneste. Nei, det var en hovedting. Det var en hovedting. Ja. Og vi leser i Markus kapittel 1 også, Jeg skal bare lese noen vers selv. Ja. da dere gikk inn i kapernaum på sabbaten. Hadde, han hadde litt moro med det der. Ja, ja, han gjorde mye på sabbaten. Ja, Og ja. det var ikke populært. Nei, han begynte å lære De var slått av undring over hans lære, ja. for han lærte dem som en som hadde myndighet, og ikke som de skriftlærde. Ja. «Da var det I synagogen deres en mann med en uren ånd. Han skrek høyt. Og han sa, hva har vi med deg å gjøre, Jesus fra Nasaret? Du er kommet for å ødelegge oss. Jeg vet hvem du er, du gudshellige. Men Jesus truet den og sa, ti stille og far ut av ham. Den urene ånden rev og slet i ham, skrek med høy røst og for ut av ham. Da ble de alle forferdet. og de spurte hverandre hva er dette? Er det en ny lære, men myndighet befaler han til og med de onde åndene. Ja. og de ham. Rykter om ham kom straks ut over alt der omkring i Galilea. Straks de var kommet ut fra synagogen, gikk han inn i huset til Simon Andreas sammen med Jakob og Johannes, og Simons svigermor lå til sengs Peter Kjell her. Ja. Tenk det, Svigermor ja. lå til sengs med feber. Ja. Og straks talte de til ham om henne. Han gikk bort til henne, grep hånden hennes og reiste henne opp. Og feberen forlot henne, og hun tjente dem. Og så kommer dette verset. her har Han jo holdt på Han har ja. forkynt evangeliet. Ja. Han har drevet onde ånder. Han har helbreda Peter og svigermor. Halleluja. Og han har, han har stått på, ikke sant? Det var jo aid yes. rundt han Og så kommer det vers 32. Men da det var blitt kveld, solen var gått ned, da brakte de til ham alle som var, var syke, syke og De som var det var litt av en forsamling! Kjell Og hele byen var samlet ved døren. Ja. Hva hadde du gjort her på leiligheten den hun kikket ut? Å, oh, Det hadde vært herlig! <laughs> ja, jeg, ikke, jeg tror jeg hadde sneket snek meg ut bakveien. Nei, <laughs> Hvis alle syke og besatte satt der og venta på. <laughs> ja, Du måtte forkynne evangeliet ditt. Ja. Og måtte ha tro at Gud møtte opp. Amen! Ja, Helt ordentlig. Men det forteller oss igjen hvordan Jesus var. Mm. Hjertelaget hans. Oh, for det står i vers 34. Han helbredet mange som led av forskjellige slags sykdommer, og drev ut mange onde ånder, yeah. men han tillot ikke ånden eh, å tale, for de kjente ham. Ja. Og så har du hemmeligheten til hans tjeneste. Den kommer ja. i neste vers. Ja. Tidlig om morgenen, mens det ennå var ganske mørkt, sto han opp. Han gikk ut, og han dro bort til et sted, øde sted, og han oh, var ba. der. Da måtte han få ny kraft og nye direksjoner. Og så, fra. så renser han en spedalsk, og så helbreder han ja. en lam, og, og så holder han på vet du, videre i Bibelen. Ja, det er, dette er nydelig. Ja. Eller også denne, denne som jeg har tatt det med mange ganger, denne, denne kvinnen. Det var en kvinne. Hun hadde hatt store blødninger i tolv år. Det er i ja. Markus 5, 25. Ja. ja, ja, ja Og hun hadde lidd mye. Ja, og ja. mange leger. Og under mange leger! Ja. Hun hadde brukt opp alt hun eide. Ja. Det er jo klart, det, når hun er syk, så, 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 så vil man bli frisk. Ja. Man går til legen for å bli frisk. Og det er jo helt no normalt, og de prøver å gjøre det så godt de kan. Ja. Men, står det her, uten å bli bedre. Det ble heller verre med henne. Ja. Så hun var i en vanskelig situasjon. Og kanskje hun gikk med selvmordstanker òg. Det vet ikke jeg, men det, det er mulig. Da hun hørte om Jesus. Ja, Ryktet. Ja. Har du hørt ryktene? Hørt om Jesus. Ja. Det var dagen det begynte å bli annerledes. Hun hørte. Ja, halleluja. Rapportene. Det, det er én som kan forandre ja. min situasjon. Ja. Det er én som kan helbrede meg. Ja. Det er én som kan skape liv av den døde kroppen min. En det kan. En det kan. Halleluja! halleluja. <laughs> det er mesteren fra Golgata. Ja, Jesusfrelseren fra Golgata. Ja, ja. Og hun hørte om Jesus, kom hun bakfra i folkemengden og rørte ved kappen hans. Hun sa, Hvis jeg bare kan få rørt ved klærne hans, blir jeg helbredet! Så hun sprengte seg frem da. Straks tørket kilten for blødningen hennes, og hun kjente på kroppen at hun var blitt helbredet fra plagen. Jesus, som straks kjente i seg selv at en kraft gikk ut fra ham, snudde seg i mengden og sa, Hvem var det som rørte ved klærne mine? Og så sluttes det med dette, da. Han sa Datter, din tro har frelst deg. Gå i fred og vær helbredet fra din plage. Hun, ja. vet du, ja. hun hørte. Ja. Hun trodde. Ja. Hun handlet. Ja. Gud gjorde det. Yes. Troens lov. Amen. Ja. Høre, ta imot. Tro. Handle på det du tror. Ja. Gud gjør det. Ja. Du og jeg kan ikke helbrede ei flue som har vondt <laughs> i øra. Ja, men ja. <laughs> Nei, men han vi er kanaler. Ja. Ja. Det er han som gjør det. Ja. Ja. Så, og, er det er et nøkkel her. for det, at det står at hun hadde hørt det var en annen oversettelse, brukte ordet 'rapportene'. Ja. Det gikk gjetord om Jesus. Ja. Han er ikke som de andre. Nei. Nei, Han har ikke det bare i munnen. Nei han, han, og det står en annen plass de kom for å høre ham, mm. og de kom for å bli helbredet. Ja, det var noe i denne, ja. det å høre, for det troen, den kommer. Ja. Troen kommer av forkynnelsen, ja. og forkynnelsen ved Kristi ord. Viktig. Denne kvinnen hun forsto at i, i denne kappen som Jesus var en bærer av, ja. hadde på seg, der er det sånne dusker ja. der hvor alle som representerer alle Guds løfter. Ja. Ja. Så hun tenkte får jeg tak i de der, der som representerer alle løftene. Ja. Yes, da ble jeg helbreda. Amen. Ja, for denne mannen her, han er ikke som de andre. Nei. Han er annerledes. Det går en kraft. Det er i kraft med han. Ja. Derfor så tok hun tak i løftene, yes. og, og Jesus kjente at det gikk en kraft ut ifra han. ham. Ja, han kjente at det var noen som dro av den kraften og forløst samvelsen ut, som var liv i livet. Ut Guds kraft. Ja. Amen. Og da sier Jesus, 'Hvem var det som rørte ved meg?' Ja. Og disippelen skjønte jo ingenting. Her er, alle rører ved deg, Jesus. Nei, ja. Du følger jo ikke med. Nei. Her er du midt i en folkemengde. Ja. ja men det var én som rørte ved på en annen måte enn de de andre. Ja. Ja. Og der ligger nøkkelen! At vi kan få røre ved Jesus. Med tro i hjertet. Ah. Ta tak i løftene. Jesus, Dette gjelder meg. Det gjelder ikke bare alle andre Men det gjelder mitt liv. Ja. Takk at du bar mine sykdommer, du bar mine plager, ja. du bar mine overtredelser. Alt tok du på deg. Og i dag, Herre, takker deg for legedom. At det har jeg, du gitt meg ved dine sår. Herre, i dine sår har jeg fått. fått. Legedom. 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 Amen. Ja, Og jeg tar imot La nå, Jesus. legedom gå ut nå, Herre Tar imot legedom. Ja. Tar imot helbredelse. For kroppen min i Jesu Kristi ja. navn. Amen. Amen. Priset være Herren. Ja. Ja. Og slik var det også med, med Bartimeus. Ja. Han var blind. Figger, yes. ja. Nederst på rangstiden. Ja. Alle så ned på han Men, men, men newspaperne hans, det var langs veikanten. <laughs> ja. Og da, da hørte en folk da som kom fra Nasaret og nei, fra, Jeru, fra Kapernaum, ja. og hørte, så begynte de å høre om Jesus. Ja, ja. Ja. Og så begynte troen å komme. Ja. Og så begynte han å tenke. Det er én som kan forandre livet mitt. Og ja. plutselig en dag så passerer det en mengde folk, og det var siste gangen Jesus passerer eh, Jeriko, ja. for han var på vei opp til Jerusalem for å dø på et kors. Ja. Og da spør han hva er det som skjer. Det er Jesus fra Nasaret som drar forbi. Og da ropte han ut, vet du. Med det samme For da var troens atombombe i ham. Da hadde han tenkt det er én som kan forandre min situasjon. Det det er en som har makt til ja. Og da ropte han ut. Halleluja! Jesus, du Davids sønn, ha ja. miskunnhet med meg. Hva gjorde kameratene da? Ja, Dette passer ikke her. Ja, Det, det går ikke her. Og da gikk han hjem igjen og syntes synd på seg sjøl. Ingen, ingen forstår hvor vondt jeg har det. Nei da, Kjell Nei. Han ropte enda høyere. Halleluja! <laughs> Troen var sterkere enn yes. motstand. Ja. Amen. Han tenkte her nå bryr jeg ikke meg noe om uh, møtekultur her. Nei Nå skal vi ha mirakler. Ja. Han, han ropte enda me mere, mere ja, meget mer. Du, Davids sønn, ja. miskunn deg over meg. Da sto Jesus stille. Ja. Og så sier han, kom til meg. Ja. Og så spør Jesus et veldig dumt spørsmål. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Spørsmålet var jo nydelig da. Ja, ja. Men vet du, Han så jo at mannen var blind og, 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 og fattig. Men vet du, han ville ha et konkret svar. Ja. Han sa ikke at 'jeg må gå hjem og be 15 minutter'. for det der. Og når Jesus står i dag hos deg og meg og spør 'Hva vil du han skal gjøre for deg?' Hva vil du? det er jo litt av et spørsmål. Ja. Og da var kontant 'Jeg vil bli sene'. Ja. Halleluja. Halleluja! Og Jesus svarte kontant' Bli sene'. Ja. Din tro har helbredet og bredt deg. Altså, troen han hadde hørt, trodde, handlet og Gud gjorde det. Ja. Amen. Amen! Og det er en salvelse her nå, Kjell ja. at folk kan bli helbreda. Ja. For helbredelsen ligger ikke i, i på seg og, eh, i, På måte om alle mulige ting. Den Nei. har vi i forsoningen. På ja. for grunn av det som Jesus har gjort for deg og meg. Første ja. Peter-brev, kapittel 2, ja. og vers 20. Ja. Der står det at han som bar våre sy synder, ja. og som bar våre sykdommer opp på korstreet, ja. for at vi skal dø bort ifra syndene ja. og leve for rettferdigheten, og ved hans sår ha, ha, ha. Har vi, vi fått, fått legedom som det tilhører oss? Og akkurat der hvor du er i stua di, Så kan du få lov til å ta imot legedom for kroppen din i Jesu Kristi navn. Vi ber, Herre, og vi takker deg for. Ja. Og vi bare ber at enhver sykdom, enhver plage, hver helbreder i ja. Jesu navn. Legg hånden på de syke stedene, for yes. Guds kraft er her. Ja. Helbrederen er ja. her. Han heter Jesus, så benytt muligheten. Ja. Amen. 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 Disse to benyttet det. Bartimeus. For da var Jesus der, og han er hos deg nå. Så ta imot Guds helbredende kraft. Amen. Amen. Halleluja! Ja. Det er bra vi Jesus. Han er så bra. The healer is in the house. Ja. Ja. He's just here. Ja. Da snakket vi i nynorsk. Ja. Så, Men du, du Kjell, ja. du har vært pastor i mange år. Predikant. Ja. Ja. Hva med de som ikke blir helbreda? Ja, det, det kan du si. Da må vi bare Vi kan være med og, og, og gi dem Guds ord og trøste og styrke. Ja. Vi vet jo det er ting du har slitt med sjøl i, i kroppen din. Ja. Og det, det, det jeg gjør Jeg må nære meg med Guds ord. Ja. Det er ting som og, og gjennom det så kan du oppleve at Gud gir kraft, og plutselig en dag så er tingene løst. Men de er vel litt dårlige kristne, er de ikke det? Nei <laughs> Er det ikke? Nei. Nei. <laughs> nei. nei. Og dette er så viktig for oss å få, å få formidlet til deg i dag. Om ja. du har vært syk lenge, ja. betyr det ikke at du er en annenrangs kristen. Det har nei. håper jeg du har fått, fått holdt jeg si, tatt imot i disse programmene. Ja. At det er jo nettopp for deg og meg Jesus døde på korset. Hos ja. alle sammen. Ja. Om, om, vi, om ting har vedvart over tid, det betyr det ikke at han har på en måte skyver oss vekk eller putter oss i en annen klasse. Nei, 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 nei. Vi skal forkynne ordet, for troen, den kommer. Av forkynnelsen. Og vet ja. du hva? Vi gir aldri opp, Kjell. Nei. Never give up. Ja. Nei. Det er så viktig. For djevelen han vil komme med motløshet og sier at du er ikke bra nok og god nok. Men hør da! Jesus elsker deg, og det er så viktig at du kan få nå i dag kan få ta imot dette. Mm. Nå har vi bedt, ja. og nå går vi på slutten av dette programmet, Birger, og nå har vi bedt for de syke, og, og, og Guds kjærlighet og Guds nærhet er hos deg nå. Guds nærhet og godhet og Guds helbredende kraft er hos deg. Fordi at Jesus lever. Helbrederen Jesus. Så Gud vil se. Deg. Og så er det slik også at Gud vil også bruke deg. Du har hender. Disse tegn skal følge den som tror. Vi skal legge hendene på de syke, og da representerer du Jesus og får være med å formidle legedom og styrke. Mm. Så ha en god dag, da, med helse, styrke og Jesus som lever i deg og gjennom deg. Amen.